President, jeg viser til saksordførerens innlegg som på alle måter dekker sakens realiteter og mitt syn. Derfor blir dette innlegg kort. Og jeg kan si at siden i dag til behandling å endre Grunnlovens paragraf 93, hvor man reduserer flertallskravet fra 3/4 til 2/3 når det gjelder å ratifisere en avtale som avgir suverenitet til en internasjonal organisasjon. Forutsetningen at man først har avholdt en rådgivende folkeavstemning, og at resultatet at folket har gitt sin tilslutning til en avtale om å overføre suverenitet. Grunnlovens paragraf 93 gir åpning for å overføre folkesuverenitet på et avgrenset område. Siden folkeavstemningen i 1972 og 1994 handlet om norsk medlemskap i EU, blir forslagene naturlig nok knyttet opp til EU. Det ble hevdet av flere at dette gjør det lettere å melde Norge inn i EU. Mitt svar nei, det gjør det ikke. Nøkkelen til EU-medlemskap ligger i et flertall i en ny folkeavstemning, og den foreslåtte endringen i paragraf 93 endrer ikke på denne realiteten. Det denne endringen vil bety, at det styrker folkeavstemningen som element i beslutningsprosessen. Folkeavstemningen har vært brukt i svært få ganger i rikspolitisk sammenheng, slik saken får vise til. Det ble brukt da det skulle ta stilling til om Norge fortsatt skulle være kongedømme, eller bli republikk, og ved løsrivelsen fra Sverige i 1905. Når det gjelder utenrikspolitikken, så har det vært benyttet 2 ganger i tilknytning til våre søknader om å bli medlem i EU, i forskjellige utgaver. Dette har skapt sedvane. Stortinget har hver eneste gang man forelå spørsmålet for folket, fulgt folkets råd. Hvis spørsmålet om medlemskap igjen aktualiseres, det tverrpolitisk enighet om at det ikke vil være aktuelt med en slik innmeldelse uten at man først har innhentet folkets råd. Det blir vanskeligere for et lite mindretall her i salen å stemme ned et flertall i folket. Men det kan også hende at Grunnlovens paragraf 93 kan komme til anvendelse dersom Norge ønsker å overføre myndighet til en annen internasjonal organisasjon. Forslaget forutsetter at folkeavstemningen og stortingsvedtaket gjelder samme sakskompleks, og at alternativene som legges frem for velgerne i det vesentlige klare, og at saken avgjøres av Stortinget innen rimelig tid etter at resultatet av folkeavstemningen klart. Prinsippet i forslaget som fremsettes enkelt. Et forslag om å overføre myndighet til en internasjonal organisasjon bør forankres i folket gjennom enten et valg eller en folkeavstemning. Forslaget likestiller den demokratiske garantien som ligger i et valg og i en folkeavstemning. Man kunne i prinsippet tenkt seg et mindre krav til flertall i Stortinget fordi man introduserer folkesuvereniteten så direkte gjennom en folkeavstemning. Når det ikke gjøres, vil jeg karakterisere forslaget som svært forsiktig og moderat. Med disse merknader vil jeg anbefale Høyres representanter å stemme for forslaget til endringer i paragraf 93 og for alternativ 1. Det betyr at stortingsmindretallet, som kan blokkere og stemme ned flertallet i Stortinget og i folket, endres fra 1/4 til 1/3, under forutsetning at i forkant avholdt en rådgivende folkeavstemning. Uten folkeavstemning fastholdes kravet om 3/4 flertall som i dag. Dette betyr at vedtak 1 bifalles, og vedtak 2 i denne saken bifalles ikke, og at representantene svarer ja til begge vedtak i samstemningen. Når det gjelder dokument 1224, viser jeg til at forslaget går ut på at det skal bli obligatorisk å avholde folkeavstemning i alle saker som behandles etter Grunnloven paragraf 93. Samtidig som det presiseres at resultatet vil være rådgivende for Stortinget, som skal treffe en endelig beslutning i saken. Dette ikke nødvendig, da det allerede etablert sedvane at folket skal innhentes gjennom rådgivende folkeavstemning. Dersom man skulle holde folkeavstemning i alle saker, vil det kunne føre til konsekvenser som man i dag ikke har full oversikt over. Da det bedre å vurdere spørsmål fra sak til sak uten noen grunnlovsfesting. Jeg derfor anbefaler at forslaget ikke bifalles. Det betyr at jeg råder Høyres representanter til å svare ja også til vedtak nummer 3.